Hei og velkommen til panelet, eller som du kaller det. The last panel of the season. Deilig og dramatisk. Ja, men det er det. Du må ta den dramatiske greia. Det er helt du er flink. Men uansett, Morten, snart er skam slutt. For alltid! Det er helt sykt! Så det verker i skamhjertene våre, det dunker og det, men vi skal komme oss gjennom det. Så jeg har kåret ditt fem beste øyeblikkene fra skam. Se på det her. Ok, folkens, da har jeg kåret de topp fem beste øyeblikkene fra skam. Altså, denne sesongen har vært lærerik, morsom, and fucked up, crazy and amazing. I loved it. Ok, vi kjører rett på. Vi begynner med øyeblikk nummer fem. Altså, gulrotscenen mellom Sana og Josef på kjøkkenet hos Sana. Altså, det var nydelig å se på. Hvordan ble du så god på å skrelle gulrøtter, liksom? Øyeblikk nummer 4 er når Sana og Josef gasser seg på søringa, og Josef har tatt med mat til Sana. Så det han sier at selvfølgelig har tatt med mat, så ble jeg så glad i sjela mi. Dra ikke på en date med en jente som har fastet 19 timer uten å ta med mat. Gantelmann kaller jeg det. Og øyeblikk nummer 3 er scenen hjemme hos Vilde sammen med moren. Og så det var veldig godt for oss å få vite hva som egentlig skjer hjemme hos Vilde, for det har vi lurt på. Veldig trist. Og nummer 2 er når de gorslige Los Losers-jentene kommer durende i den røde russebilen, og Sana snur seg og løper bort. Det var så nydelig. Og nummer 1, dere, er selvfølgelig William the Fuckboy sitt comeback. Herregud, det rista i dåsa mi. Jeg ble så lykkelig. Og alle bare, what the fuck is back? It was amazing. Vel, folkens, da er skam offisielt over. 4 sesonger, 4 amazing seasons. Og for meg også, siste skamsaken. Gud, det er rart også. Jeg har bare en ting å si. XOXO, Gossip Girl. Jeg bare kødda, Vegard Harm. Peace out, bitches. Åh, det er så nydelig. Nå blir jeg litt glad, så jeg blir litt trist. Ja. Det var siste skamsaken min, uansett. Men bare, du sa at det var siste skamsaken din, men jeg har en liten følelse på at det plutselig skjer en eller annen ting. Sånn, neste år eller året for der, midt på natta, så har Genius Mind, Julie, ja, dem som lager serien, lagd en liten sesong i hemmelighet, og så kommer det tilbake likevel. Ja, men tenk, hvis det virkelig er over, Morten, hva faen gjør vi da, liksom? Jeg blir stresset av det. Nei, jeg tror at det kommer til å kjennes, altså, du vet, en tomhetsfølelse. Det kalles jo postproduksjonsdepresjon når man er i en sånn produksjonsfølelse, så bare er det ferdig, for vi har jo vært med på hele greia, ikke sant? Så kommer det til å bli en sånn stor tomhet. Ja. Men det som kommer til å bli gøy er jo også å se alle liksom, i TV-bransjen som kommer til å prøve å lage noe skamaktig. Mm. Det kan jo både bli pinlig, flaut og gøy å følge med på. Det kan bli jævlig. Jeg tror ikke det kommer til å komme noe like bra... Og godkjennelse fra Julie Andem, uansett, da, fra hennes Hollywood Hills mansion, mens hun lager skam i USA. Tasteløs sammen med Lina Dømmen med Amy Schumer at Boss Bitch i Hollywood. Men har du noen favorittscener fra Skam, Morten, så fra alle sesongene? Ja, det er veldig klare for meg, og alle inneholder musikk. Det er Vilde drita, blir bært i seng, deilig er jorden scen. Deilig er jorden. Og så er det Nora synger for William More Than Words. More Than Words. Og så er det Nils Beck synger julesang mens vi tror Even har tatt livet sitt. Oh. Isak springer, og jeg og du endte i rent sammenbrudd. Det er så hardt, det. Gud av meg. Vet du hva? Jeg tok konklusjonen her, at det kommer til å bli tungt, det kommer til å bli jævlig, det kommer til å bli grusomt når skam er ferdig, men siden vi er strong, fierce females, så skal vi komme oss igjennom det. Dette blir en prosess for oss, Morten. Rett og slett. Ja. Skal gå oppover, ikke nedover. Nei, helt riktig. Men vi elsker jo America's Got the Motherfucking Talent. Det er i hvert fall jeg. Og nå er det en ny viral video av en liten jente som heter Celine. Hun er 9 år gammel. Hun er så dyktig at jeg blir helt sprø. Se på det her. Have you got any brothers or sisters? I got a little sister. And what's her name? Her name is Dion. Oh. Celine and Dion. Oh, oh, wow. Really? So I'm guessing your parents love Celine Dion. Yes, of course. So what kind of music do you like to listen to? I like... Celine Dion. Yeah. What artist are you going to be singing? Celine Dion. Celine! Det er så gøy når de der dommerne klapper sånn her. Jakk, du er så flink! Nydelig, jeg begynte å tenke på ting. Foreldre var jo tydeligvis helt maniske fans av Celine Dion, siden ene heter Celine, andre heter Dion. Hva hadde du og søstre de het hvis foreldrene dine hadde kalt opp det etter favorittnavnet? Chartersvein. Ja. Jeg hadde het for Viking, og broren min hadde het for Garna. For de elsket vikingarna. Vikingarna? Husker du ikke vikingarna? Å, herregud! Jeg vet det, det var stort. Ja, svensk danske menn. Men du, Celine og Dion kalte de barna sine en nydelig, flink, fantastisk America's Got Talent-video, men hva skal barna dine hete? Jeg tror jeg er veldig opptatt liksom av sånne tradisjonelle norske navn, for det synes jeg er litt helt gøy. Liksom Jenny Skavlan, Åse og hele pakka der. Ja, ikke sant. Bino. Jeg tenkte du mente at Jenny Skavlan var veldig tradisjonelt navn.
Ja, også. Noe som er Ragnhild, for eksempel. Nei, ikke Ragnhild. Jeg har det veldig tungt for R og G-navn. Ragnhild. R og G-navn. Ragnhild. Det er veldig hardt. Regine. Ragnhild og Regine. Runk. Ja, men hvis du tar Ragnhild, Regine og Runk, så tar jeg Ludvig og Louise, for det synes jeg er veldig fint. Louise er veldig fint. Ja, veldig. Det Ludvig også. Ja. Jeg tror jeg skal få en hund som heter Ludvig. Ja, men gjør det. Gjør det. Ja, ja, jeg tror konklusjonen er at dritflink jente i America's Got Talent. Tenk å ha sånn talent av dere. Ja, veldig. Og, tenk dere det. Og litt gøy at foreldre kalte de Celine og Dion etter favorittartisten. Ja, litt, men gøy. Ja. Men du, apropos musikk, fordi Linda Vidala er i ferd med å ta hele Rap-Norge med storm med superhitten sin Bangshot. Motherfucker Bangshot. Og du gjør det særlig så kleit. Men jeg møtte den kule damen for en liten prat. Se på deg. Linda, er du hypp på Bushcake? Ja. Altid? Nesten. Er du keen på å bli skakk, eller? Skal du legge opp noe hash, eller? Hva tenker du om at Bangshot nå liksom spilles overalt, at folk går liksom og nynner på det sånn rundt omkring? Det er jo dritskult. Litt sånn småkleint når det er sånn kids og sånn, ja. Som går rundt og synger det, men ellers er det dødsfett. Bangshot, motherfucker. Bare vær som motherfucker. Yeah. Hva betyr Bangshot? At man er skakk, full, rusa. Ja. Eller Bangshot, som også da er et pakistansk banneord. Du synger jo om liksom, kokain, fyll og det å feste hardt. Er det ganske drøyt i norsk pop-sammenheng? Kanskje drøyt at det ikke er en jente som kommer med det. Men Kara har jo holdt på sånne jenter. Jeg er kanskje ikke vant til å se liksom, en vanlig jente bare Bangshot, motherfucker! Er du hypp og blir skakk, eller spis opp med meg? Synes folk det er sjokkerende? Ja, men det er vel ikke noen som har kommet og sagt til meg liksom at dette er for sjokkerende. Det er bare, folk synes det er gøy da, at man bare gir litt faen. Du har ikke noen dårlig samvittighet om for de små barna som eventuelt blir støtt? Nei, foreldrene får finne ut hva de skal si selv til dem etter jeg har hørt låta. Hun har så groove, ass. Når hun sier vi satt og prøvde å være sånn Bangshot, motherfucker. Ja, men når hun bare går inn der sånn, er du på å bli skakk, eller? Ja, man får rett i den der rapperollen. Er du på å bli skakk? Jeg digger at rapscenen i Norge nå kommer en så dritfet, kul dame. Fierce strong female eier hele greia. Arker ut unge Ferra og unge Toyota. Alle sammen der sånn, er du keen på å bli skakk? Skakk eller smoke joint med meg, yo, hei! Vi skal ikke gjøre så mye av det. Spinner du opp sånt på Fors? Overhovedet ikke, jeg spinner opp Toxic med Britney Spears. Ja, du gjør det, du rett og slett. Jeg går også fort i Rihanna-fella, men hvis jeg er skikkelig god festhumør, da dunker jeg på en rap. Ja. Ja. Jeg tvinger alltid å se på meg synge den der womanizer, womanizer, oh, womanizer. Det gjør jeg. Du er transseksuell. Jeg er ut. Du er rapper. Ja. Jeg er nå midt imellom, rett og slett. Bangshot, motherfucker! Ja, jeg tror bare konklusjonen er, Linda Vidala, vi ønsker at du bare når helt til topp, og dritgøy, men fet, kul dame i Rap-Norge. Hun skal bli venn med. Hun skal jeg bli venn med. Planer. Skal jobbe hardt for det på Universal Sommerfest i kveld. Ja. Ja. Men du, hvis du eller du, eller jeg for den del, ikke har planlagt sommerferien enda, så fortvil ikke, fordi nå kan du reise til Spania sammen med Petter og Vendela. Se på denne reklamevideoen her. Har du kjæreste, har du bestevenn, har du en mormor du for eksempel har lyst til å ta med på tur, eller en fetter, familiemedlem? Mm. Hvem som helst kan være med? Så kanskje dere finner hverandre også, vet du, som Vendela og jeg har gjort. Det er så romantisk at det hjelper. Så jeg synes du skal være med. Ta med deg partneren. Gubben, kompisen din, fetteren din, familien din. Alle sammen kan være med på tur. Det der er det ungdommene kaller cringe. Men hva er det der? Det der, Vegard, er. Jeg elsker jo Vendela Kirsche Bom Bom Bom. Å, Kirsche Bomma. Elsker da. I love her. Petter da, nydelig type. Men den reklamen her, det er da noen som står bak. Det handler om at Petter og Vendela skal ta med folk til Spania. De skal være reiseledere. Du kan betale 15 000 for å være liksom en av de eksklusive for å være med på dette følget her. Og da kan du liksom få hengt ut da med turtelduene, men egentlig på hver sin kant, for det er to forskjellige turer, men de møtes til middag og sånn, hvor det står i eventinvitasjonen at Petter og Vendela kommer til å dele sine erfaringer og historier fra Farmen kjendis, og kanskje også litt om kjærligheten. Ok, hvor gøy er det ikke? Ja, og det er eventmakeri som står bak da. Ja, at jeg bruker noen av mine hardtarbeidende penger. Ja. Så skal jeg bare bli med? Kan ikke du bli med? Hvor gøy er det ikke at jeg bare blir med på det? Kan ikke du gå undercover? Hvor gøy er ikke det? Kan ikke du undercover? Ja. Så kommer du tilbake. Klemmer jeg som en sånn tjukk liten homse. Ja, det er jeg.
Men det ja. Ja. Ja, og så kan vi da kan vi jo fylle opp podcasten helt typ för detta kommer att bli gøy. Da kan jeg dele dems råd videre til våre podcastlyttere har med en headset i. Men det jo ikke sant Petter Vendela, nydelige folk og Vendela jo helt seriøst det et av de flotteste menneskene jeg vet om, men det et eller annet med det når to kjendiser setter sammen en reklame for å promotere et sånn uavhengig om det en sydentur eller motivasjonsforedrag eller sånn, så oppleves det ofte litt som cringe. Veldig cringe. Ja. Hva betyr cringe, cringe du som ung betaler? Sånn her, det her cringe. Det litt cringe. Eller, oh, fan, nå fikk jeg nesten hjerteinfarkt, men uansett, hvor mye tror du de får for det her? Jeg tror de får veldig, ikke sant, for det her jo, de betaler godt inn for å være med på turen, som koster sikkert, sikkert halvparten, og så får de sikkert en svær køtt av det, så jeg tipper jo at Vendela Petter da får sånn 200-300 000 hver for å arrangere den turen her, og det synes jeg absolutt at de skal få etter å stille opp på den reklamevideoen der. Jeg synes de skal få en million hver, etter å sitte der og være sånn, nå fant hverandre vi. Kjærligheten. Og Vendela sitter bare sånn, å fy faen, det takker vent. Kan du arrangere sånn kjendistur noen gang? Ja, det hvor gøy ikke det? Det ikke så gøy. Jeg kan jo være guide, men jeg min drøm å være med på charterfeber, Morten. Ja. Det hadde vært perfekt for meg. Ja. Gjør det du også, da. Ja, ja, så blir du med i Vendela Petter. Men det koster 280 000 per pers. Rett og slett. Konklusjonær, heia Petter Vendela, vi elsker dere. Og så synes vi det var veldig rart og merkelig med den reklamen der. Det må være lov å si. It was really bit funny, I love you. Ja. Men du, det her jo vår siste panelesending denne våren vinteren. Ganske rart, ikke sant? Og dere har jo sett at vi har spilt inn og sakene vi har gjort og sånn, hvis dere har fulgt med. Men det dere kanskje ikke har sett jo at det står kamera her, som også taper før vi går i opptak. Og det har da snikende Bjørn, Vibeke og Siri liksom lagret og vist oss i etterkant. Her kan du få se noe av det, kanskje. Åh, jeg dør. Au! Au! Do you know who I am? I'm a huge celebrity. You can't hurt me. My face is my fortune. Ja, det går bra. Er det lov å ta? Ja. Det har du nå, da. Det var veldig fascinerende å ta på. Er ikke det litt bedre enn vanlig? Ja, men det hardt. Pass på så du ikke konverterer her og nå. Skriv på kameran. Men de store, eller? De ikke tunge for å komme til ringen. De ikke så store uten meg, da. Jeg ble veldig fascinert. Ja. Det gifteringen din? Ja. Den er prøven? Ja. Tar du, vent. Tar du Morten som hos deg står som din medprogramleder? Ja, ok da. Nei, nei, den går ikke på. Jeg tør ikke hvis den ikke går av. Jo, da det går av. Jeg har tjukke fingre. Det er solo. Nei, salo. Nei, jeg tør ikke. Jeg kan ta på lillefingeren. I'm married! Det hvitt gull. Hva står det inne i den? Anders, 26.8. Grindr, 26.8. Så nydelig. Her, hva som skjer? Vi glemte deg. Vi glemte deg. Vi glemte deg. Vi filmet deg. Åh, herregud! Ah, Vibeke! Ja, kommer turt at hun er så... Og Nordfjord, vet du, kommer inn, så hører vi jo bare sånn her... Jeg tror jeg skal bare gøre seg lønner, så vet du, og jeg blir jo... Hun er så jovial, du er så kommet to melkespann, og så skal jeg hjelpe dere her! Puff! Ja, ah, så detter du. Ja, hva var favoritten din? Ja, Vibeke var favoritten. Vibeke selvfølgelig, det var veldig gøy når du sitter og bare... Det er veldig hard. Jeg vet, det er veldig rart. Det har gått 600 000 på Facebook, så det er faktisk... Herregud, folk synes det var gøy. Ja, nå har jeg fått enda større etter operasjonen etter farmen, så det hadde jo vært... Men jeg, mine venninnes telekompuper, jeg grabber de veldig ofte. Det er veldig fascinerende å ta på, ikke sant? Men jeg er så redd hvis jeg pusher det. Jeg kommer fra Vestfold, så det ikke venninna, det mine venninnes telekompuper. Det så Vestfold. Og breast reduction pupper. Ja, ikke sant. Det er mye. Men du, det her jo et program som handler om kjendisåret og litt om oss selv, men hvordan synes du kjendisåret har vært, Vegard? Litt kjedelig. Litt kjedelig. Mm, helt enig. Absolutt. Liksom... Men jeg håper det tar seg opp neste år. Fordi at det vi har forventet med på, ikke sant, er sosiale medier. Det har vært mye Paradise, det har vært mye Skam. Og Paradise, ganske kjedelig. Skam, bra, men litt kjedelig. Mm. Så ikke noe veldig kjempelevert på sosialt. Anna Rasmussen har bloggpause. Ja, det har vært sånn. Isabel Rad har roet seg. Ja, vet du hva? Sofie Elise har... Gjort det samme. Gjort det samme som hun alltid har gjort. What the fuck is going... Hvis du ble liksom... Farmen kjendis, da. Var det i år? Det var i år. Det var i januar og februar. Å, faen, det er en greie. Trakk opp, trakk opp. Det trakk du opp. Ja, så vi var nede på en toer, og så trakk du opp sju. Ja, fire da. Fire da. Ja. Fire til sammen. Ja. Terlekast sju til Farmen kjendis. The Celebrity Farm, det gikk høyt opp også, for det var veldig gøy å se på. Herre min. Helt til slutt, vi skal ha sommerferie nå. Når du kommer tilbake til høsten, fra høst til jul, hva håper du skjer da i Kjendis-Norge? Å, herregud, jeg håper det blir litt... Jeg håper mamma til Michelle blir gravid igjen. Ja. Jeg synes det alltid er gøy. Ja, det hadde vært gøy. Håper Sofie Lise får kjæreste. Mm. Og jeg håper at Morten Hegseth skiller seg, så det blir en stor sak på VG at Morten Hegseth skiller seg. Ja. Det hadde vært gøy for deg. Det hadde ikke vært så gøy for deg på jobb, for da hadde jeg...
laget grått. Jeg hadde blitt alkoholiker, og det hadde blitt vanskelig å være jobbe med. Måtte det, jeg få deg ut av buret, orker jeg ikke. Nei, da må du få meg ut av buret. Så da, vi håper på at det skjer masse greier da. Ja, selvfølgelig gjør vi det, hvis ikke så håper vi noe jobb. Håper Sofie liksom for sånn hei dame. Ja. Det hadde vært ikke. Kommer på rød løper med litt av dås. Ja. Det hadde vært nydelig. Kanskje jeg får meg kjæreste? Jeg får du for deg kjæreste! Da skal jeg skrive saken. It's never gonna happen, you det guys. Det kan skje, da skal jeg skrive saken om det. I'm pregnant. Er du? I'm renouncing on this show. I'm pregnant. Hva skal barnet hete igjen? Den skal hete Trultetrude. Trultetrude, ja. Rett og slett. Takk for at du følte med oss på deg. Følte med oss det her halvåret, hvis du har følt med oss. Takk for at du er nydelig og gravid, og så håper vi at du får deg kjæreste. Ja, det håper vi også. Ja. Snakk oss. Thank you guys. Takk for nå, og god tur hjem!